Ute er det vinter, men det betyr ikke at skatesesongen over. I Vision Skatepark på Lund I Kristiansand det full aktivitet hele vinteren. Hvordan det? Vi skater mye, alle venner. Og det alt som hvis man går til parken, man trenger nesten ikke å ringe noen og spørre hvis man skater litt, fordi at liksom alle her på en måte. Så det det som fett. Det gode skatemiljøet I Kristiansand har bidratt til at nivået på topp. Med Jonas Karlsson på førsteplass I Paris og 6 pallplasseringer I Xmas Jam I desember, briljerer sørlendingene I norsk skating. Altså, mange av kidsene her kommer jo hver dag, og jeg tror de pusher hverandre veldig til å bli bedre selv. Og det et veldig godt miljø her, at det ikke nødvendigvis hver dag de her og skater I 8 timer, men de her og henger hele dagen. Mm. Så det virker som et veldig bra, det veldig bra miljø her. Det var bedt da. Det var sånn. Det var sånn.